du det der? Hei og velkommen til Pokerprat. Så hyggelig. Det alltid hyggelig å være på Pokerprat. Jeg må bare se I kamera. Det veldig viktig å se I kamera. Vi har skjønt at vi må se I kamera. Så hei alle sammen. Veldig hyggelig. I dag skal vi gå gjennom dagen I dag, som vi pleier å gjøre. Ikke sant? Og dagen og kvelden I går. Og ja. Så skal vi ha en mystisk gjest som vi håper dukker opp. Den personen har jeg ikke sett I studio enda, så vi håper at den personen dukker opp. For ellers så kan det jo bli... Veldig interessant. Du skulle til å si kjedelig. I dag, så fall kan det bli en kort podcast I dag. Men vi har forhåpninger om at personen dukker opp og har spist frokost og klar. Ja, ellers så har vi også interessante nok. Vi jo kjempeinteressante. Ja. Okay. Det var cute deg, Roy. Nei, men vi må starte med hva skjedde I går, før hva som skjer I dag. Og da har vi jo en fast sånn der jingle. Ja, Kjetil. Hva skjedde I går, Kjetil? Hva skjedde I går, Kjetil? Nei, det var mye av det samme da. Jeg røyket av turnering, og det går som det pleier egentlig. Men jeg hører rykter om at det progresjon. Ja, ja, ja. Ja, altså vi jo her for å lære. Ja. Så I går så kom jeg nesten videre. Fikk du middagsbillett? Det gjorde jeg. Ah. Så det 12 euro I pluss? Ja, ja. 12 euro mindre minus. Kom du over eller under midtstreken? Jeg kom ganske godt over faktisk. Det kjempebra, Kjetil. Ja, det du Vi stolt av deg nå, altså. Ja. Dette her Og vet du hva det betyr? Det å komme over midtstreken. Det betyr jo at du får poeng I denne her fantasy-greia. Siden jeg fikk så mye tyn I går, så tenkte jeg at har du sånt merke, Mattis? Har du noe poeng I fantasy? Vet du hva? Jeg har jo laget podcast om fantasy-draft. Jeg var med på Mye test poeng fikk du for det? Men jeg jo ikke med på fantasy. Nei, han I fantasi. Ja. Jeg runder innmari bra I den podcast-ligaen. Nei, det veldig hemmelig. Ja. Det faktisk noen som gjør vesentlig bedre enn mine poeng I den fantasy-ligaen nå. I den åpne som var for alle, så det faktisk pappaen til Andreas Høyvold som leder. Oi! Og litt kult. Petter. Han har I tillegg med Jan Olav Sjåvik, som ligger helt I toppen I et game før finalen og sånn. Så det der blir spennende. Nå ble jeg nesten litt sånn spent på å vite hvilken familie det som gjør det beste I fantasy. Ja. Olavsrud-slekta hadde jo en bra rønn I går. De hadde jo to mann I penger I fikslimiten og en på finalebordet og sånn. Ja. Det jo alltid en Olavsrud på finalebordet I fikslimit, men nå, denne gangen så var det broren til han som pleier å være der, så de har tradisjoner. Det går liksom til Knøtte Olavsrud. Det visst en ganske kraftig aldersforskjell ute og går der. Ja. Ja. Noen fant gleden av hyrdestunder igjen, eller hva vet vel jeg? Ja, hva vet vel du? Skal vi kan snakke om hva som skjedde I går. Men vi fikk vel noen Norgesmester I går, eller? Ja, Martin Lyseng. Han fikk sin første NM-titel live. Han hadde vinnet den samme turneringen online. Så han da med den ganske eksklusive klubben, og hvis man vinner I begge deler, både live og online. Det to stykker som har gjort det nå? Tre? I farta kom jeg bare på en. Terje Bru Markus gjorde det samme året. Ja. I Mixed Games. Det helt sjukt. Applaus til Martin Lyseng. Det kjempe imponerende. Applaus for årets første Norgesmester I Dublin. Ja. Det jo... Nå vi ordentlig I gang, føler jeg. Ja, virkelig, altså. Det Absolutt. Så slo han slo Heads Up Raymond Forsland. Jo tidenes beste fikslimitspiller I NM. Så han nest best for øyeblikket, men best totalt. Så det men apropos Heads Up. Ja. Det en heads-up-turnering? Nye trekninger, bilder på plakater og sånn? Hvordan går det, Kjetil? Jeg har sett deg fly rundt med noen sånne fotografier. Fikk den artige jobben å sette opp alle polaroid-bildene på veggen vi har her I spillelokalet, som viser bracketen, da, hvem som skal møte hvem og sånn. Og det blir ikke noen flere trekninger nå, altså. Nå det på en måte forhåndsbestemt. Altså, du kan se hvem du skal møte nedover ettersom hvor bra du gjør det. Så 64 spillere igjen til I dag, skal halvere ned til 32 som spiller I morgen. For det en runde per dag, ikke sant? En runde per dag. Ser vi noen spennende dueller av I dag? Ja, ser vi noen som kan bli veldig spennende fremover? Du har ganske mye kule dueller der, altså. Du har en ansatt mot sjefen, og du har litt sånne kule ting. Et par Norgesmestre som møter hverandre, og titelforsvarerne med. Nummer to fra fjor fortsatt med. Et par tidligere Norgesmestre Heads Up med. Så. Det noen familiegreier der, eller? Nei, vi hadde far og datter I turneringen, men dessverre så var røyk datteren ut, så faren med enda. Så det hadde jo vært en fantastisk del. Det den samme faren som da nå skal møte sin ansatt? Ja, på en måte. Det ikke helt sånn, men på en måte så kan du si det sånn.
Så der det jo et dilemma da, hvordan gjør du det? Skal du slå ut sjefen og få sparken, eller skal du liksom spille ned til han bare bøss igjen og begynne å forhandle, eller hvordan skal du gjøre det? Og det jo ikke bra å gjøre de ansatte misfornøyde heller, for det misfornøyde ansatte gjør jo, leverer jo dårligere arbeid da. Det, jeg gleder meg til å fortelle om hvordan det gikk I morgen, kjenner jeg. Mm. Men det var jo en nordmann som virkelig gjorde det bra I går da, som ikke her. Ja. Hvor grunnen av at han skulle bra I går? Han skulle jo komme til Dublin I dag for å spille PLO-turneringen. Ja. For da vi inne på det som skjer I dag. Ja. Men, og den det 800 euro PLO-turnering, så startet klokka 2. Planen hans var jo å spille den, men så I forberedelsene da, så var han med I en sånn super high roller-turnering som kostet $5,000 å spille. Sammen med 154 av de beste I verden. Og så var det ingen som klarte å slå han ut, så han ble jo på en måte ikke helt ferdig. Så han rakk jo ikke å komme hit I dag. Så han ble sittende han til langt ut på morgenkvisten? Til han hadde $154,000 på konto. Å, førsteplass. Hvem denne mysteriske... Preben Stokkan, selvfølgelig. Selvfølgelig. Grattis, Preben. Selvfølgelig. Da jo PLO-feltet straks mer åpent, tenker jeg, eller? Ja, det det jo. Det det jo. Det jo en hovedkonkurrent ute, eller hva sier dere som kan dette? Ja, pluss at jeg skal jo heller ikke spille. Men jeg har en mistanke om at kanskje Kjetil Flåten blir skremt ut I PLO-turneringen, eller? Jeg begynner å se mine begrensninger etter hvert. Så nå må jeg ha noen dagers hvile etter at jeg kom tross alt I middagspausen I går. Jeg røyket bare et kvarter før jeg var ferdig. Så nå, det tok på så lenge vi måtte spille full dag I går. Så nå tror jeg tar pause et par dager, altså. Ja. Prøve å se hvordan dere har det om dagen og prøve å jobbe litt. Det var jo to stykker som deltok I en sånn sideturnering I går, sent på kvelden. De kom over midtstreken begge to. Ja. Og noen nådde nesten helt til sånn topp tredjedel. Ja. Det var deg. Det var meg. Den andre, det var en annen. Det var vel, ja, 99 var med, og jeg kom på 35. Plass. Det bra, Karoline. Takk, takk. Du best, det en god oppvarming. Best I roe-treneringen, sitt-treneringen I går, fra podcast-crewet. Yes, veldig bra. Veldig bra. Men Ja, nå vi sånn så samkjørte at vi snakker akkurat helt likt og alt mulig. Det så deilig. Jeg tror vi skal si, Kjetil, skal du bare ta og rusle deg en tur og varme opp litt til Omaha da, eller? Ja, jeg kan gå og se litt hvordan det går med headsetet og forberede til morgen. Så deilig. Takk for nå. Snakkes vi. Det gjør vi. Ses etterpå. Men så har vi jo en kjekk ung med Herman som fortsatt sitter igjen her, og det jo pokerjournalist par excellence, Roy Kvatningen. Og du har et fast spalte I podcasten, Roy. Ja, veldig enkelt. Det hva skjedde I går, og da har vi jo en fin sang, Karoline. Roy, Roy! Hva skjer I dag? Roy, Roy! Hva skjer I dag, Roy? Det PLO, nevnte PLO-turneringen, som starter klokka 2, og så det No Limit Hold'em Orama. Det masse forskjellige turneringer utover dagen. Fra 150 til 350 euro. Det til og med en 1000 euro-turnering. Så bra. Ja. Kan vi... Unnskyld? Nei, jeg skulle bare si at hvis noen som lurer på hvorfor vi hører litt sånn snakk eventuelt fra andre steder I rommet her nå... På annet språk. På annet språk, så det fordi at det settes I gang turneringer. Det settes I gang turneringer over en lav sko. Yes. Nå klokka blitt slagen, for å si det. Så nå, Men, vi kan vel også forvente oss et visst innrykk av folk I dag, for I morgen så starter det jo både ladies og seniors også, så det veldig bra. Ja. Roy, vi må få inn en ordentlig gjest. Ja. Ut og jobb, grav etter spennende saker. Og så skal vi få inn få signalen om at gjesten vår klar. Ja. Men, hei, Petter! Hei, Petter! Så koselig! Hallo, kjærlighet og liv og sånt, men Petter, du har vært gjest. Ja, ja, men det sa jeg at jeg ville være igjen. Ja, men vi trenger en ny gjest, en som vi ikke har snakket med før. Greit. Kan ikke du gå og finne en ordentlig gjest? Altså, jeg tror ikke den gjesten har kommet den nå. Det var veldig Petter katastrofe. Veldig hyggelig å se deg, Petter. Ja, fantastisk. Lykke til. Nå blir det spennende å se hva han finner. Ja, hva det han finner? Han skal... Vi har sett at det en del italienske gjester på hotellet her. Det hvordan italiensken din? Nei, men, hei! Monica Vaca, velkommen! Takk. Hei, velkommen til studio. Det var veldig hyggelig. Så hyggelig. Ja. Og så jeg så glad for at du ikke snakker italiensk. Ja. Hvem du, og hvorfor det? Monica Vaca. 29 år. Fortsatt 29 år. Første gang? Ja. For første gang? Nei, jeg fortsatt... Fortsatt 29 år. Fortsatt 29 år. Ja. Opp til flere ganger 29 år. Ja. Ja. Nei. Nei. Jeg fra Ølen. Fra Ølen? Ølen. Ølen. Og hvor det nede I verden?
Det I Vindafjord, ut forbi Haugesund I Rogaland. Ja, det var noe der, ja. Mm. Så mange som sier det bedre med en øl I timen enn en time I øl. Men jeg uenig I. Det har jeg ingen forutsetninger for å si. Nei, det sikkert veldig fint. Så langt så vil jeg heller foredrekke folk fra ølen enn øl I folk. Vi tar den seier. Ja. Ja. Men Monica, du har vært med I NM mange ganger, du. Ja, siden 2012. Mm. Mm. Og det har gått greit for deg. Du har havnet på noen finalebord, har du ikke det? Jeg tar finalebord, har det. Jeg har, I fjor så det jo en veldig god start, med femteplass I fixed. Og åttendeplass I eight game. Mm. Wow. Så, nå har vi en ordentlig pokerspiller I studio. Dette bra Petter Katastrofe. Ja. Dette kjempeimponert faktisk. Og så tidligere år så jeg vunnet litt sideturneringer. Med et par hundre menn I, ja, så har jeg en 60. Plass I Maine. Jeg tror det var I 2013. Men nå får jeg nok til å høre at du har til og med spilt finalebord høygravid. Dette her høres veldig spesielt ut, det må du fortelle meg om. For det... ja, jeg var I Unibet Open da, I København. Da var jeg 7 måneder gravid. Eller litt over 7 måneder gravid. Akkurat. Ja, du rakk fram til bordet da, eller? Jeg gjorde det, men det var veldig tøft. Altså. Det var tre lange dager, og jeg tror det var 12 timer en dag og 14 timer en dag. Og, og så, sånn, så passet ikke skoene mine etterpå, fordi jeg fikk så mye vann ja, I kroppen. Ja, jeg ser det. Så jeg, før finalebordet så jeg lå veldig godt an. Jeg var vel chip leader, tror jeg, på finalebordet. Eller second chip leader. Men jeg hadde en veldig dårlig nattsøvn før finalbordet, så det var tøft. Jeg spilte med briller oppe, jeg spiller aldri med briller, men jeg tok de ned når jeg skulle hvile, for jeg sov så lite. Da. Mye kinnrær og naseblod. Og, men, ja. Men gikk det bra med den lille astronauten som var inne I deg? Ja. Hun snart 2 år, og det bon gass. Det så bra. Har vi begynt å introdusere litt sånn chip count og kortspill og... Ja, jeg har kjøpt sånne store kortene. Jeg skal få leke litt med chips I sånn, da. Så, har masse bilder altså, watch out for de som med I poker-NM om en sånn 16, 17, 18 år. Da kommer en ung jente med en mor fra Ølen som nå bare kommer til å rulle. Det stakk om å ha poker I blodet, liksom. Å, virkelig. Ja. Så kult. Men så det jo veldig kjekt at vi har snille besteforeldre som stiller opp, så meg og pappen kan få lov å være her og spille poker. Og det veldig hyggelig. Men når du spiller poker gravid I 7. Måned, så det noen som forteller meg at da du glad I å spille kort. Ja. Det du heltidsspiller, eller har du ordentlig jobb på siden? Jeg har en jobb. Jeg jobber som prosessoperatør, kontrollromsoperatør offshore. Men det gjør at jeg kan kombinere mye poker og jobb da. Ja, for det sånn mye at du kanskje sånne ukes eller to ukes turnuser på jobb, og så har du fri x antall uker, og så du tilbake igjen, så da har du... Jeg jobber mye når jeg jobber I 14 dager, og så har jeg 4 uker fri, så jeg har tid til både familie og poker og... Det hørtes egentlig veldig ideelt ut. Veldig? Jeg lurer på vi skal se noe kanskje, på det. Det hadde vært noe for meg. Det noe jobbeåpning der, eller? Ja, det faktisk søket masse folk nå. Åja, så kult! Litt sånn middelaldrende menn I sin beste alder som ikke kan så mye. Det noe bruk for dem der ute? Ja, det masse forskjellige stillinger. Så. Kantine. Kantine? Den blie kantinøren? Det hadde vært meg, vet du. Det hadde vært så koselig. Ja, det hadde vært koselig. Nei, men det perfekt. Du har en stabile årsinntekt. I tillegg så har du poker. Utenom, så skal ikke klage på det, altså. Barnepappaen også I samme type jobb som gjør at han kan være med ut på tur, eller det mor som ute og pokerproffen? Nei, han har samme type jobb, så det litt... Men får det til å gå, da, så men det litt... Jeg har vært litt tøft I tider, da. Der man har jobbet motsatt, og 26 dager I laget hver enda, og litt sånt, da. Det en utfordring for forholdet og det familien livet. Absolutt det. Ja. Så nå har vi begynt å få en ordning på det, da. Vi får en 3 uker I dag, så det veldig, veldig godt. Stabiliserer seg nå, liksom. Ja, det det, som du sier. Snill mamma, så bor ikke oss og passer henne I 6 dager. Du hilser til mamma. Hei, mamma. Det alltid bra med en snill mamma. Det det.
Det er det. Det er ja, veldig glad for det. Men har du, kommer du rett fra flyplassen nå, eller har du vært her noen dager? Har du spilt noe NM-øvelser igjen nå? Hvordan har det gått? Jeg kom på fredag fra Spania. Jeg og Minimi har vært i Spania. Yeah. Så hun igjen med mormor og der. Og jeg spilte fix på lørdag. Hvordan gikk det? Det gikk veldig dårlig. Ok, da snakker vi ikke så mye mer om fixen. Så spilte jeg heads-up I går. Hvordan gikk det? Det gikk veldig dårlig. Da snakker vi ikke noe mer om heads-up. Har du spilt noe med? 8 game I går. Hvordan gikk det? Det gikk bra. Yay! Da må vi snakke litt om hvordan det gikk med 8 game-en. Jo, det... Du fortsatt med? Jeg ligger som nummer 18 av 43. Wow! Litt over gjennomsnittet, men det jo veldig dyrt nå, og det svinger veldig fort, så alt kan skje, men... Eightgame, hva din sterkeste og dine eventuelt svake sider? Hva du liker best I Eightgame av de forskjellige spillene? Jeg har alltid vært to kort spiller, da. Det som jeg liker best I Eightgame stødspiller. Nei. Stødspiller. Stødd high, stødd high low, rass. Ja, det vel egentlig de som mine favoritter da. Og så 2-7 liker jeg veldig godt. Mm. Du en som vokst opp med kortspill og brettspill og sånne type ting fra barnsben av? Eller det noe som kom til deg I voksen alder ute på oljeplattformer? Nei, jeg vokst opp med like brettspill, like kortspill. Alle varianter, så det jeg vokste opp med. Var du allerede som ung den beste I familien, eller, eller var det hard fighting? Mm. Nei, det, når det kommer til andre spill, så vil jeg jo påstå at jeg ikke den beste, da, men jeg har en pappa jeg kniver det godt med. Hvordan han når dere spiller? Da? Det, blir han ekstra gira, liksom? Eller det sånn at han liksom... det der du har lært å liksom spille poker? Det der du har lært å... Nei, det samme år min som lærte meg I 2009. Mm. Eller begynte å vise meg da. Jeg føler meg aldri utlært. Jeg alltid noe jeg kan lære, og ja. Mm. Det sier jo de fleste. Jo, men det jo sant. Så... men... pokeren der kniver med mye. Alle tre egentlig, både samboeren min og pappa og alt. Så og snart etter hvert en fjerde som skal inn I laget der og knive med. Ja. Vent et par år til nå, så blir det firemannsbord. Det gjør det. Jeg tror hun klar. Så bra. Hvordan ser du med I 8-gamen, hvordan ser resten av NM-uka ut? Skal du delta I noen andre? Har du blinket deg ut noen turneringer du helt sikkert skal være med I? Jeg skal spille PLO I dag. PLO I dag? Klokka to, tror jeg klokka to. Mm. Og så skal jeg spille main. Ja. Det I hvert fall de to da. Mm. Og så kommer jeg nok til å spille 8-game, det jo flere sideturneringer på deg. Jeg spilte jo sideturneringen I 8-game nå den første. Dag var det. Lørdag, ja. Takk. Ja, var det ikke. Lørdag. Da var vi vel 40 pluss med. Og da klarte jeg å boble den. Men det var en god trening før Eikemen NM I venten da. Så allikevel. Og så kan jeg ikke klage, for jeg kom en plass over Tobias. Han fikk 8. Og jeg fikk 7. Plass. Så det Det god følelse. Det er alltid greit å være best på hjemmebane. Ja. Det gjør ikke noe det, altså. Nei, leader of the pack. Ja. Det bra. Nei, men Tobias jo king of 8-game, og spør han mye, og har lært mye av han. Så det absolutt en kjempespiller. Mm. Bra. Farlig at han har så mye chips til dag 2 I 8-game. Hvor ligger han den? Jeg tror han sånn topp 3 eller noe sånt. 169.000 eller... Ja, ikke sant. Eller ja, topp 5 eller noe sånt. Ja, ikke sant. Ja, men da har du en jobb å gjøre. Har det. Ja, det mange veier som fører til rom. Ja. Så lenge du har skjøtonger igjen, så det fullt mulig å overleve. Det faktisk det. Det må jeg fortelle meg selv I hvert fall, alltid. Ja. Og så klart jeg misklikket på TV-bordet I går, det ble jo ganske dyrt for meg. Så det, men nå har jeg fått luket ut det dag 1, så da jeg kjørte ikke det dag 2. Så lenge, du da, ikke kostet deg alle skjøtongene, så det greit. Ja, men det som var problemet da, at alle fikk jo med seg på bordet da. Stig og Martin fikk det ikke med seg. Nei. Så de lurte på hva jeg holdt på med. Og da ble jeg jo selvfølgelig reise igjen da, og da var det sånn, ok, jeg må jo se den der, det var I...
om jeg har high-low da. Ja, okay. Så jeg må jo bare se den floppen, for jeg hadde jo totalt high-hånd og dobbeltsute. Og, ja. Oh, ja. Så da, nei, luket jeg ute I går, og så ja, ikke sant? Ferdig slipper med, jeg det på dag to. Ferdig med de feilene der, og så det var ja. Det, det som skjer der. Det veldig greit. Så bra. Blir det noen tid til familieliv I Dublin, eller blir det bare kort? Det blir stort sett bare kort, altså. Ja. Det gjør det. Det blir eventuelt familieliv skjer hvis du kommer på samme bord? Ja. Egentlig så... Nå har jeg vært lenge på jobb, og så reiste jeg til Spania, så var han lenge på jobb, så jeg hadde ikke sett ham på 4 uker. Og så kom jeg her, og så har vi nesten ikke sett hverandre. Så. Men vi får 10 fine dager I dag allikevel, så... Godt å ikke våkne alene om morgenen, det herligt. Ja, da ser dere hverandre ja, I hvert fall. Ja, gjør det. Ja, det bra. Så hyggelig. Veldig hyggelig. Ja, dette, var jo dette var en fantastisk gjest å få I studio, så vi må ja. Si tusen takk til Petter. Det var kjempebra ja, å jobbe. Ja, han var god på det. Kanskje han skal få lov til å gjøre det morgen? Kanskje han skal få lov til å komme og bli sånn assistent I ja. Studioet vårt. Ja, lurt. Hente oss kaffe til oss. Kaffe og... Ja. Og hvis vi ikke har en gjest, så kan vi alltid finne en gjest. Ja. Veldig bra å jobbe, tenker jeg. Ja, men ja. Det var veldig hyggelig å være her I hvert fall. Det veldig koselig at du kom, Monica. Ja. Så får du lykke til med alle turneringene. Mm. Takk for det. Vi heier skikkelig på deg. Ja, vi, jeg har en min personlige favoritt I 8-gamen I dag I hvert fall. Ja, jeg ja. Det var veldig kjekt. Krysser fingrene. Ikke heier på meg I ladies, da, for nå utgår ladies. Oi, oi, oi. Heier på meg du da? Ja. I ladies? Det kan jeg. Ja, ja ok da. Vi kan heie på deg. Du, hvis vi får sånn mikrofon og sånt, så kan vi jo... Du! Ja. Ja, ja, det, men jeg, ja, ja. Jeg har lyst til å spille ladies, men dag 2 ladies, det ser du da, ja. Det må jeg si. Jeg har aldri kommet til dag 2 ladies, derfor ja, det hadde jeg veldig lyst til å spille den, men... Ikke jeg heller! Nå I dag... Ikke jeg heller! Dag 2 I 8 game, og dag 2 ladies, dag 2 I senior, går ja. Alle klokka 2 på onsdag. Så det litt kjedelig. Satser du på 8 game? Ja. Seriøst. Akkurat det jeg gjør. Ja, så. Det må du bare gjøre. Og så kan jeg komme til deg og spørre litt om rådet på ladies. Så kan du si sånn at hvis jeg vinner av ladies, så det sånn... Monica, hva kan hjelpe meg? Du får... du får en du får, stor takk. Det litt mye med 400 euro bare for å prøve å slå halva feltet for å få litt fancy poeng også. Det. Ja, det blir litt drøyt. Det det. Ja. Ja, men det bra du tenker riktig. Ja. Og, ja, smart. Riktig lykke til videre, både I 8-gamen og de andre turneringene. Takk for så det. Så håper vi at vi ser deg dypt I alle turneringene fremover I løpet av uka. Ja, også Norgesmester. Ja. Ja. Hadde jo kjekt med tøfler. Det, man trenger tøfler. Ja, ja. Det. Tusen takk skal du ha, Monica. Veldig bra, Monica. Takk. Takk for meg. Og glede å få deg av deg, Sølja. Tusen takk. Snakkes. Det gjør vi. Ha det. Dette var stas, Karoline. Ja, men jeg skjønner jo ikke hvordan Petter fant henne, for hun jo knapt nok 1,50 høy. Men Petter har et skarpt blikk, tydeligvis. Han har det. Han flink på det der. Veldig bra. Ja, ja, vi må snakke om det der. Nå tror jeg vi skal si takk for oss. Skal vi si takk for oss? Takk for oss. Takk for deg. Takk for deg. Takk for meg. Veldig hyggelig. Vi ses og høres I morgen. Og husk å gå inn på poker.no og sjekke ut poker.no-appen. Og ja, følg med på TV 2, Sumo også. Gjør det. Shalabais! Hei!